Ja, først velkommen hit. Dette første gangen vi treffer hverandre. Jeg har jo stått under dine talestoler og hørt på deg I ulike anledninger. Noen av dem tror jeg vi kommer tilbake til. Men dette også da en ganske rolig samtale. Og du får sjansen nå til å fortelle om ditt liv over nesten to timer. Det noen som orker det, ja? Ja, det får vi se. Og så vi kommer omtrent til å følge ditt livsløp. Og I de andre sammenhengene hvor jeg har hatt slike intervjuer, så har jeg forsøkt å gå gjennom det jeg finner av biografisk materiale og så videre. Og I ditt tilfelle så det en del ting jeg ikke finner, men det gir jo anledning til å spørre desto mer. Men en ting jeg har funnet, det var at jeg gikk inn på ditt navn, Fabian. Og det mest interessante jeg fant ut der, det noe som står I dansk navnleksikon for drenger. Og der står det at Fabian et drengenavn. Dette leksikalsk. På seks bokstaver. Som begynner med F og slutter med N. Det jo sjeldent at man får en så presis gjengivelse og en definisjon og beskrivelse av et navn. Altså man slår opp navnet og vet at det begynner med F, ikke sant? Og så kan man kanskje telle seks, men dette blir da opplyst som første setning. Men det som man også kan finne for Norge på Fabian, det at det 1129 personer I Norge som har dette navnet. Og det på 161. Plass når det gjelder populære navn. Hvor mange var det, sa du? 1129? Ja. Men hvis man ser på den historiske utvikling, så det slik at nesten ingen hadde det navnet da du ble født. Så jeg begynte da altså å lure på, som du kan skjønne, hvor I all verden kom dette navnet fra? Jeg har hatt mye hygge opp igjennom årene, men det ikke mine barn alle sammen. Det kan jeg ikke ta ansvaret for. Det begynner med en F og slutter med en N, så får vi håpe det noe imellom også. Men det var jo sånn før at man jo ikke het rare ting. Man het jo Gudmund eller Per eller Hans, og het man noe annet, så ble man ja, muligens mobbet, eller det var litt skummelt det der å hete noe annet. Så, men, da fikk man et utnavn I tilvekken. Ja. Men grunnen til at jeg het Fabian var fordi at vi importerte jo veldig mye innvandrere på 1600-tallet for å bygge Akershus og gjøre forskjellige jobber som landet trengte. Så min stamfar da, han kom for å bygge på Akershus senere på Fredriksten, og han het Fabian. Han kom fra? Ja, Nederland, Tyskland, det vi litt usikre på. Det var jo litt flytende grenser mellom dem. Men han kom kanskje sammen med en annen fra Oslo-politikken, Stoltenberg. Han har vel en sånn litt tilsvarende historie? Ja, vi har ikke så mye familiefester, men det nok noe av samme bakgrunnen. Så innvandrere har vi vært avhengig av I lang tid. Bestebror til Carl I. Hagen innvandrer? Ja. Ja, da sier ikke jeg mer om det. Men han kom da for å gjøre den jobben, og så hadde far hadde vært gift to ganger, så han hadde fått så utrolig mye barnebarn. Så de hadde brukt opp alle familienavnene, sånn Andreas og de Trygge. Så da var det ikke noe ledig, så måtte de grave lenger bakover, og dermed så ble det Fabian på meg. Ja. Hva det når du sier dette med at man kunne bli mobbet for ulike navn? Jeg har oppdaget at Oliver nå det navnet som mest populært å gi gutter for tiden. Ja. Men var det da et navn som du ble rammet av? Altså, så å si, eller var det rimelig pyntelig? Det alltid vanskelig å si. Altså, det lå nok godt an for at man kunne bli mobbet fordi det var forskjellig, men på den andre siden så jo det litt avhengig av hvordan man heldig eller ikke I livet. Så det som kan bli mobbing for noen kan jo bli ønsket oppmerksomhet for andre, men det å være på epleslang og skulle stikke av når de andre ropte Fabian, vi ferska. Da visste alle hvem som hadde vært der. Da var det upraktisk. Det var som et fingeravtrykk, det der. Ja, nærmest et fingeravtrykk. Du nevnte faren din, og vi vet jo noe om dine foreldre, og den som jo både kjent og elsket av alle, det din mor, men jeg har lyst til å også vite litt mer om din far. Og også for å kartlegge litt
hvilken rolle dine foreldre spilte i ditt liv. Og han har jo også en litt unorsk karriere. Så kan du fortelle både hva han var, ja, det, hva han gjorde og hvor han reiste? Og... Ja, det, var, det, det er en lang historie, men altså, ja. han var født i 1897, det begynner jo å bli en stund siden. Han ville vært 120 i forrige uke. Det betyr at man begynner å bli voksen selv også. Han drev egentlig gård, men så startet han med papirfabrikker. Så synes han at gårdsdrift, det der å bare putte noe ned i jorda og så hente det om høsten og gjøre det samme om igjen neste år, var kjedelig. Så han hadde alt fra ferdighusproduksjon før krigen til gressmelfabrikk, begynte med osteproduksjon, franske oster, begynte med potetgull i 1936, begynte med vann på flaske i 1972. Så han var en kul kar. Ja, og stor entreprenør, men det som også er slående, det var altså at han etter Artsjøm så jobbet han et år i skogen, har jeg sett. Og det var vel også litt uvanlig. Det som det første uvanlige er at man etter Artsjøm drar det skogs. Ja, men de hadde ganske store skogeiendommer, og jeg tror nok han ble opplært hjemme til at hvis du skal lede noen, så må du selv ha gjort den jobben de skal gjøre som du skal lede. Så det tror jeg nok han lærte mye av, men han var nok en dårlig leder på mange måter, fordi at han var så utålmodig. Han måtte videre hele tiden, så han hadde en lastebilsjåfør på papirfabrikken nede ved Herre, som kjørte foran han en gang, og så slapp han kom ikke forbi, og ble fly forbanna. Og så kjører han forbi til slutt, da, for presset en lastebil inn til siden, skjønte det var hans egen lastebil, og så sier han til hans sjåføren, det sier jeg dem, de slapp meg ikke forbi, så de er herved oppsagt. Og da sa han, det sa de forrige gang også. Ja, det er det som kalles oppfølging i lederskap. Men det var en annen ekskursjon han gjorde, som også både var uvanlig på den tiden, og også det han også gjorde da han dro dit, var også litt uvanlig. Han dro til Yale. Ja. Og der studerte han fikk en mastergrad i skogbruk. Vi snakker jo første verdenskrig, ja. Så det var liksom ikke, det var ikke bare å kjøpe billett på fly og smette over. Nei. Så det var jo litt av en ekspedisjon, og det er jo så lenge siden at det stod i avisen hvem som reiste med Amerika-båten. Nettopp. Ja. Glist over passasjerlisten kom i avisen. Første gangen jeg dro til USA reiste jeg med den siste turen som Oslofjord hadde, så det var ja. Så det å reise dit for å ta en master i forestry, det, jeg vet nesten ikke hva man kunne sammenligne det med. Men han ble veldig fascinert av Amerika. Han ble imponert over deres evne til å skape business. Han ble veldig glad i dem. Om han hadde vært like glad i dem i dag i forhold til beslutningen i Midtøsten, det er jeg mer usikker på, men han elsket amerikanerne. Ja. Og han var der da et par år? Ja, jeg tenker to og et halvt år. Ja. Han var der sammen med en kamerat, han som Løvenskiold, som eiet Nordmarka. Ja. Så de delte bil, de hadde bil til og med, de delte bil, og så bulka fatteren den helt den ene siden, så sa han det at... Sorry, Carlotto, det var din side, sa han. Det røper jo et visst politisk talent, synes jeg. Så hadde han også da denne historien med mange typer av virksomhet. Han jobbet også en periode i Paris, vet jeg sånn. Ja, det var jo en del av kurset, at man da skulle lære seg fransk. Fransk var jo et viktig språk den gangen. Så hvis du skulle gjøre internasjonal business, så måtte du kunne fransk. Så han, ja, han var der også. Ja. Men han brukte ikke bilen, han kjørte forbi sin egen sjåfør og på egen side. Nei, da tror jeg det gikk bra. Ja. Men hvordan vil du si dette preget deg? Fordi du har jo selv ikke valgt noen karriere i en business, men den bakgrunnen du har, så kunne man jo kanskje vente at det var noe som altså, jeg lærte jo at, jeg lærte at business er en ganske tøff bransje. Særlig papirindustrien var tøff fordi at den er veldig, veldig syklisk, så... Så jeg lærte meg jo tidlig hvordan det markedet var som barn. Ikke fordi at jeg leste i avisen, ikke fordi jeg fulgte med på Børsnytt. Jo, det gjorde jeg forresten hver gang vi kjørte bil, så hørte vi på Børsnytt og Fiskerinytt.
Akkurat, ja. Det er artig program for småbarn. Det der husker jeg også. Klokka 12:30 så var det melding fra fisker. Ja, og særlig når man røykte fra Oslo til Kragerø 15-20 cigarillos i tillegg, og vi luftet jo ikke den gangen, men... Men grunnen til at jeg visste hvordan det var fordi at når det var gode tider, så var døren og trappa hjemme på huset full av julehilsener. Det var dadler, og det var konjak, og det var brødvin, og det var alt mulig rart. Og så når det var dårlige tider, så var det bare sånne brev med vinduer på gærne siden. Så jeg kjente papirmarkedet veldig godt. Men det betyr altså at du lærte å kjenne det å drive businesset godt, at du valgte ikke å gå inn i det? Ja, dels var det ikke noe business igjen til meg. Altså, papirfabrikkene ble avviklet, fatteren gjorde opp gjelden, men det var, da var det ikke noe igjen til meg. Jeg har ikke noen papirfabrikker eller noen penger, sånn at jeg lærte meg jo at... Du må prøve å klare deg selv, og jeg hadde ikke... Jeg solgte juletrær, det gikk ganske bra, så solgte jeg... Skal du prøve det i år? Skal du prøve i år? Nei, jeg tror det... Men det var fin business, det var fin business. Vi drev jo ikke så mye med sånn skatt og sånn den gangen, så det var veldig, veldig greie forretninger. Og solgte julestjerner oppå, der solgte jeg særlig på Romsås. Det var for det første så var de hyggeligere enn mange andre steder, og så kjøpte de mer. Men så solgte jeg, jo, apropos avgifter, så solgte jeg raketter. Det var i studietiden på jussen til og med. Fordi at da hadde jeg noen kamerater som solgte raketter, og så fikk jeg leiet meg et lokale nede i grensen. Litt sånn baki der, og solgte raketter. Og de andre tjente jo penger som hakka møkk, men da hadde jo jeg begynt på jussen. Så jeg måtte jo føre en sånn... Gi dem kvittering og drive med moms og mye forskjellig sånn. Og rakettsalg, det går akkurat i null. Ja. Hvis du ikke tar ut lønn, ja. Men betaler skatt og avgift. Ja. For alle som sier de tjener penger på rakettsalg, de bør ettergås. Ok, så nå har du anledning til å verksette det fra din nåværende stilling. Jeg vil også stille noen spørsmål i innledningen om din mor. Ja. Du er jo da i den stillingen at din mor er en som alle i dette landet har hatt et forhold til. Og også sett opp til og beundret og tatt inn, og hun har formet oss mange også. Og hun hadde en underlig dobbeltrolle. På den ene siden var hun skuespiller og diva. Hun var kanskje den eneste store diva vi har hatt i Norge. Men samtidig var hun en leder. Jeg har tre kriterier for lederskap, og det er å gå foran. Og det andre er å ta ansvar for det som skjer der en selv er. Og det tredje er å hjelpe folk til å gjøre det de skal. Fordi de aller fleste vet hva de skal gjøre, men av og til trenger de hjelp. Og hun fulgte alle de tre kriteriene. Og spesielt hennes skuespillkarriere er så kjent at den behøver vi ikke ta opp, men den rollen hun ellers spilte som foregangskvinne, opinionsleder, og spesielt i forhold ikke til det feterte publikum, men i forhold til alminnelige folks alminnelige uro og ikke minst angst og skam. Kan du si noe om hvordan dette har slått inn for deg? Og ja, hun var jo litt så, hun hadde jo flere sider, men hun var heldig og hadde med seg et talent. Hun var rett og slett drivende god. Hun kunne jobben sin, hun var perfeksjonist på scenen, og hun var rå. Men så brukte hun aldri det for å tjene masse penger, men brukte den berømthet som talentet ga henne til å være litt til stede for noen som trengte litt hjelp. Og jeg tenker på to historier. Det ene er noen idioter oppe på Romerike som hadde en bedrift for psykisk utviklingshemmede. Og de fikk da, de fikk jo trygd og sånn, men bolig og alt mulig rart, men så fikk de 5 kroner timen i sånn pose for å synliggjøre at de hadde vært på jobb da. Og så skulle den dumme kommunen skulle saldere budsjettet sitt, og så fant de ut at for å få det til å gå skulle de inndra den femmeren. Og dette fikk mor vite. Og jeg var der når hun hørte om den der femmeren som skulle inndras. Da tenkte jeg, stakkars ordfører. Poor you. Du må gi den.
Men det blir spennende å se. Kommer du til å gi deg i dag, om to dager, en uke eller 14 dager? Vi får se. Han ga seg ikke første dagen, ikke andre dagen, så da reiste mor opp tredje dagen. Da ga han seg. Så hadde mor en kar som het Rødseth, som var dømt for å ha drept barnet sitt. Og da var det sånn diskusjon om dette var en sykdom som gjorde at barnet ikke tålte noe, eller om far hadde vært voldelig. Han ble dømt for dette, altså. Og mor var heldig overbevist om at han var uskyldig, så de satte i gang den der saken for gjenopptagelse og holdt på. Og i den prosessen så skulle da mor selvfølgelig ta kontakt med riksadvokaten. Det var Bush allerede da. Og på kontoret der da, så durer hun inn uten noe avtale, så sier hun skal snakke med han, og så sier forværelsen, nei, han er ikke her, og sånn, nei, men jeg setter meg nå ned, det sa mor. Og så så hun navnet hans på døren, ikke sant, til siden av. Og så sier de, ja, men han er ikke her, ja, vi får se, sa mor. Jeg tenker han må på do etter hvert, det. Ja, han kom ut og hun fikk sitt møte. Og saken ble vunnet. Så hun hadde et fint engasjement. Men det var jo kanskje ikke minst dette at hun skapte et større rom for avvik fra det gjengse og det normale, og at det ikke bare var i hennes eget liv, men at hun gjorde det på en måte som åpnet rom også for oss alle. Ja, det går jo en rettssak nå i Amerika med en baker som ikke ville lave bryllupskake for et homofilt par. Og der er det tema, ikke sant? Kan bakeren nekte? Er det en diskriminering, eller er det et lovlig uttrykk? Og det er en sak for høyesterett til og med nå. Ja. Og vi synes jo det er litt rart at man holder på med sånn fortsatt, men det er jo ikke så mange år siden det å være homofil, eller det å være psykisk utviklingshemmet, var fy og en skam og vanskelig i Norge også. Så jeg tror nok hun var med på å dra utviklingen i riktig retning. Mm. Og nettopp dette at hun så å si devaluerte betydningen av skam på mange områder, hvor det jo oppleves nettopp som en øket frihet å slippe å ha disse tunge pust, som ellers var der og er der, kanskje også. Men nå har jeg litt følelse av at det er en ny type skam på vei inn. Det er mulig å hoppe litt nå, men ja. Vi har i dag veldig mye flott ungdom. Masse flotte mennesker. Med alle mulige hudfarver og religiøs bakgrunn og landbakgrunn og så videre. Flotte folk. Men jeg lurer på om vi nå stiller så strenge krav til dem, og synliggjøre for dem hvor god mulighet man har for å bli supervellykket. At det blir noen som blir totalt mislykka, fordi de ikke blir helt vellykka. Og det å kjøre drosjebil, og det å gå med avisen, det å brøyte fortauene, det er utrolig viktige oppgaver for vårt samfunn, og jeg skulle ønske at det var litt større rom for å kunne gå til den brøytebilen og si at jeg har verdens kuleste jobb. Jeg har siste nytt i hydraulikk på denne greia, og jeg trives med det. Og jeg har en jobb hvor jeg slipper å tenke på det om kvelden, da kan jeg tenke på barna i stedet, og kona mi, eller mannen min. Og jeg er lykkelig med det. Fordi vi stiller strenge krav nå. Så vi har altså nå en type suksesskrav som gjør at når man ikke møter dem, så er man ingenting. Ja. Og det tenkte jeg skulle si først, egentlig. Vi må gjøre en avtale. Jeg er for tiden statssekretær. Og det betyr at i utgangspunktet så må regjeringen eller Erna stå ansvarlig for alt jeg sier. Ja. Så vi må gjøre en avtale. Jeg har tenkt å ringe ned etterpå, ja. Ja, så vi må gjøre en avtale om at jeg da har permisjon nå i disse timene jeg er sammen med dere. Fordi at ellers får jeg jo ikke sagt noen ting, da må jeg bare svare tullball. Vi kommer til å si at enhver likhet med levende personer er tilfeldig kommunist. Veldig bra.
Skal vi se hvor var jeg før jeg avbrøt meg selv på dette med jobb, vellykkethet. Erna og ansvar og vellykkethet. Ja. Og dagens ungdom. Ja. Og, jo, vi har jo til og med en situasjon hvor vi ser at jenter med innvandrerbakgrunn tar høyere utdannelse, til og med helt opp på legenivå. Ikke for å være leger, men for å bli giftet på et finere nivå hjemme i Pakistan. Altså hvor man går inn i studiet og holder på i 6-7 år med den eneste hensikt, nemlig å få en litt finere kar å skulle være hjemme hos. Og da har vi noen utfordringer som vi må jobbe med. Det er en historie, den vet jeg ikke om er sann, men en ungdom som gjorde det veldig dårlig på skolen. Og så plutselig så gjorde han det så kjempebra. For han skulle på videregående. Han fikk det absolutt superkarakterene. Så var det noen som spurte etter hvert, så bare, hva skjedde med deg da? Jo, jeg ville inn på handelsskolen. Ja, men så flott, ikke sant? Det er fordi at han drev med hasjsalg, og det var jo der de beste kundene var. Ja, det er mange karrierer. Og, ja. Det var jo tingene som har vært vanskelig å finne ut av. Det er hvor vi gikk på skole, ja. Ja, jeg hadde jo håpet at jeg ikke skulle bli oppdaget, men jeg var jo ikke så mye på skolen. Men jeg gikk noe på skole. Jeg begynte på skole på Herre nede ved Skien. For da hadde de funnet ut at mor skulle ta det litt mer med ro, og far også, vi hadde en gård der nede, og en papirfabrikk, og det skulle bli veldig lykkelig alt sammen. Jeg tror det var noe skattemessig der også. Jeg tror det var noe gunstigere å bo der. Så vi flyttet da ned, i hvert fall jeg. Du var en skatteflyktning på et vis? Ja. Og de var der flere helger, det vil jeg si. Flere helger var de der, men jeg var der mest alene. Så gikk jeg der, og så gikk jeg i Oslo i 2. klasse. 3. klasse, da var mor sliten, så da skulle vi bo i Frankrike, så da gikk jeg på skole i Frankrike. Ok, derfor var du det lenge nok til å lære fransk? Du kan si at når du går i en klasse med 26 andre gutter, og de ikke kan engelsk eller norsk, så må du må lære deg fransk hvis du skal overleve. Ja. Men så ble far sliten av at mor var sliten av at vi var der, så da ville han ut på tur. Så da tok vi en lastebåt og gikk fra Genova til Østen og tilbake igjen. Så da gikk jeg på skole og bolig sammen med sjøfolkene. Ja. Og så videregående, hva kan du da? Det må jo for øvrig ha vært også en interessant opplevelse ved at du kom tett inn på det mikrosamfunn som var ganske annerledes skulle gå ut fra enn det du kom til, og samtidig ja. Byer og gikk noen gang, hadde du landlov sammen med sjøfolka? Ja, ja, og jeg har vært i bakgaten i Aden og i Yemen og rundt hele veien, jeg. Så når nå de slår hverandre i hjel der nede, så har jeg jo vært der. Så det er ganske spesielt. Vi gikk i julaften ute i, jeg husker ikke, vi gikk i Indiske hav, tenker jeg. Veldig spesielt, vet du, med flotte sjøfolk som jo da fikk frem sand over sine hjemme, som de ikke hadde sett på lenge. Men det som du forteller, for jeg kommer tilbake til videregående skole, du forteller med dette, det er jo at man kunne jo kanskje tro at du hadde en oppvekst som var veldig ensidig. Men det du forteller her, det er jo om et bredt register av livserfaringer, og med ulike land og ulike yrker og med ulike virksomheter, fra epleslang og utover. Oi, ja, plutselig hjemme hadde vi jo den ene dagen, kom det jo ministre fra andre land i kjole og hvitt, og så kom det homser, og så kom det bokser. Det var en bokser som stadig var der. Jeg husker ikke hva han heter for det, men altså, vi hadde absolutt alt mulig rart. Hvor viktig vil du si det er, det å få denne bredden i erfaring med ulike typer av folk, og på ulike, ikke bare vertikal variasjon fra kjole og hvitt ned til overholdsen, og på den andre siden ulike land og nasjoner og gutter som du må lære språket til for å kunne ha et røverspråk med dem? Jeg tror det er lettere å være sammen med kongelige hvis du har hatt en kamerat som
bodde på Grønland uten innlagt vann og med do i bakgården. Akkurat. Så du har vært sammen med både Kong Salomo og Jørgen Hattemaker fra tidlig alder? Jeg har i hvert fall møtt mange i min ungdom som lærte meg mye om livets både sorger og gleder. Så videregående. Ja, det var ikke så spennende, synes jeg, fordi at det var, jeg husker jeg hadde en historielærer, han sa det at han hørte meg i noen greier, og sa han, Fabian, i dag har jeg tatt deg på fersken. Og sa de andre, ja, i dag har du lest, sa han. Nei, jeg var ikke noe glad i skolen, jeg syntes det var noe herk, og kom meg ene og alene gjennom som følge av elevrådsarbeid. Det synes jeg var spennende. Det er jo, synes jeg, også veldig interessant, fordi ja, det en bok som heter Everything I Know About Business I Learned in Kindergarten. Ja. Og du ble jo etter hvert politiker. Hvilken rolle spiller dette, den type organisasjonserfaring som jo mange har? Og jeg tror at hvis man laget en folketelling blant norske politikere, så er de tidlige erfaringene, i hvert fall fra videregående, men kanskje til og med før, med elevrådsarbeid og det å kunne gjøre møter og reise seg på sine egne to bein og så videre, en viktig del av forberedelsen til hele livet. Ja, jeg tror jeg kunne gjort en god jobb i LO, fordi jeg husker tilbake fra barneskolen eller ungdomsskolen, så da var jeg også elevrådsleder, og da gikk vi inn, og da hadde vi rektors kontor på venstre hånd. Og jeg husker, det var en frykt i det. Men så var det noen som var veldig kine på å starte noe som et samarbeidsutvalg. Det var liksom i tiden da skulle du ha både lærere, rektor og elevene. Og da så jeg at det som rektor veldig gjerne ville få til, han var helt avhengig av meg. Og han var helt avhengig av min gruppe. Så jeg så jo at vi elevene i forbindelse med hans iver med å få til dette og være den første som hadde samarbeidsutvalg, så kunne vi få fiksa en del doer og litt mer utstyr i gymsalen, som tilfeldigvis i samme sammenheng. Og det tror jeg, og da var liksom alt greit. Alt det som hadde vært så kjempevanskelig å få til, det var, nå var det løste det seg over natten. Så horse trading var det som tidlig kom inn på ditt livspensum. Ja, og jeg håper ikke jeg misbrukte, men jeg tror jeg har lært litt om mekanismene. Ja, og også det å kompromisse kanskje, som ikke bare er en dårlig egenskap, men et også viktig trekk ved et politisk system. Ja, nå sa jeg at disse timene nå, så er jeg ikke statssekretær. Nei. Ja, jeg er veldig glad i å kompromisse. Jeg er veldig glad i å respektere hverandres standpunkter. Jeg er veldig glad i å ikke være for bastant. Ja. Så etter, hvor var det du gikk på videregående? Jeg gikk på Nissen. Nissen? Ja. Og så velger du jussen. Og alle ting du kunne velge, hvorfor det? Var det? Nei, jeg skulle bli enten, hva var det jeg skulle bli for? Jeg skulle bli arkitekt, eller så skulle jeg bli advokat. Og så skulle jeg bo på Lillehammer eller i Tønsberg. Ja. Men så er det veldig dårlig til å tegne. Okay. Så da var det på en måte... Du er ikke den eneste av arkitekten som... Nei, det falt litt ut, og så... Ja, så skjønte jeg at jeg kunne ikke bare begynne rett på jussen, så jeg dro til Amerika og jobbet der et halvt år. Hvor var du da? Da var jeg i Houston. Ok. Drev med olje, det var en av de store oljenedturene. Hvilket år er vi da? 74 eller noe sånt? Mm-hmm. Ja, det var oljekrise. Ja, da de norske rederne hadde bestilt masse rigger. Mm-hmm. Og så hadde de klart å få avbestilt riggene, fordi dette gikk veldig dårlig, men en rigg består av det selve skroget, det var sånne halvt nedsenkbare rigger, semi-submersibles. Det består av riggene, men veldig mye av riggen er borepakken, altså alt det utstyret som er oppå, og det rakk de ikke avbestille. Så en av jobbene jeg hadde var å være ute på, og dette ble lagt ut på jorder, de leide jorder, svære arealer, for norske rederes borepakker.
Og det var, der lå millionene virkelig på rekke og rad, så det var veldig pussig jobb å være med å registrere det. Ja, og samtidig må det også da ha vært en sånn godt møte med virkeligheten, og språk og mye som man da får med. Og mye penne jenter. Ja. Oi. Ja. Ok, det er Southern Blonde, Strawberry Blonde. Nei, da, det ble ikke så veldig mye ut av det, men det var et, det var en, et folk i Houston som var veldig, veldig rause overfor nordmenn. Vi var populære, så vi ble tatt inn i varmen, fikk være med på veldig mye rart, selv etter kort botid. Det var ikke sånn som i Bergen, hvor du må ha bodd her i nå 7-8 generasjoner for å bli medlem av kjærligklubben. Ja, det var altså grunnen til at du foretrakk Lillehammer og Tønsberg i stedet for Bergen. Så ble det Jusen i Oslo, og da husker jeg første forelesning, det var ledet av en som var en dårlig leder, fordi han sa, jeg mener det var en han, han sa, se godt på den som sitter ved siden av deg, for en av dere kommer til å stryke før dere ferdig. Det en koselig start. Ja, nettopp. Hadde du valgt dine... Nei, jeg så rett frem og rett ned. Men er det, når det gjelder da studiet, så er det jo noen som har professorer som former deg mye, og som blir forbilder, og som man ikke bare lærer av, men også lærer å ta etter. Husker du noen fra studiet? Det er klart at når du har fått lov til å være med på forelesninger i strafferett med professor Andenes, ja. Det er... Altså, nå kommer det noe viktig. Da kom den. Ja. Så du slapp å følge med noe særlig, men når den kom, da var det viktig, altså. Ja, det var en stor opplevelse. Det er, og det var professor... Brekkhus i konkurs. Akkurat. Han hadde, det var jo før mailens tid, men han hadde en fin formulering med at folk er svært opptatt av å holde ting hemmelig. Og så er de noen ganger svært opptatt av å få ut informasjon. Og da skal man ha ut informasjon, ikke bruke penger på annonser. Send et brev til 20 stykker, stemple fortrolig, og det er ute med en gang. Ja, så det dukker opp noe. Ja, så det er noe som sitter igjen av studiene. Hva med de du var sammen med, og hva slags studenteliv hadde du? Var du en ren jusstudent, eller var du aktiv i studentorganisasjoner, eller i Ølakjellen, eller som hørte med? Jeg var ikke med i studentorganisasjonene, for da synes jeg hadde gjort mitt med elevrådsarbeid og så videre. Mm. Men jeg jobbet som lærer, så jeg hadde full stilling som rettslærer. Ok, hvor var det? Ja, det var overalt. Det var særlig på Persbråten, Ullern, Ris. Ja. Og da lærte jeg det at lærere har det innimellom ganske ordentlig, fordi at full stilling rettslærer, det var 16 timer i uka. Ok. Ja, så var det bra. Men, det er ikke mye, altså. Nei, det er ikke mye. Hvis det står opp litt tidlig om morgenen. Vi skal ikke spørre hvordan det er på BI, så det er... Hvordan var det med studentpolitikk? Var det noe du kom inn i? Nei, det var forholdsvis beskjeden. Nei, da ble det å jobbe, og så ble det å bli ferdig med jussen, for da var jeg ganske keen på å komme i arbeid. Ja. Og så kom du ut, og du kom i arbeid, og da... Ja, da var det ganske vanskelig å få jobb. Ja. Men så hadde jeg kjøpt en leilighet av en kar gjennom et advokatfirma. Og de hadde gjort en jævlig dårlig jobb. Så jeg tok den på det ene og det andre. Så jeg var jo der 2 ganger i uka og måtte rydde opp det de hadde gjort. Så da, til slutt, så var jeg vel så lei av å få kjeft, så de spurte om jeg ville begynne å jobbe der i stedet. Ja, if you can't beat them, have them join you. Ja, og den gang så gikk det jo fort i svingene, sånn at jeg, etter å ha begynt der, jeg begynte jo på ikke fast ansettelse, ikke fast lønn, hadde bare per utfakturerbar time, og det var ganske tøffe vilkår, men allerede etter 4 dager så ble jeg sendt i retten. Da var byretten var i første etasje, der var høyesterett av hele bygget nå. Og så skulle det være en straffesak da, og så skulle jeg inn der, 4 dager erfaren. Og så ble jeg kalt inn til denne dommeren etterpå, han er Drabeløs, det var litt av et navn. Så ble jeg kalt inn, de hadde jo et sånt eget bakrom bak, sånn purpur forheng og greier. Så kalte meg inn bak der da, så sa han, Stang,
Jeg ser jo ikke helt bortifra at dette kan ha vært blant deres første saker. Men på underveis i deres prosedyre, så satt jeg faktisk med en følelse at de tidligvis trodde deres klient var uskyldig. Men det skal de vite, Stang. Her vet vi bedre. Hva har start i yrkeslivet? Ja, da skal man med advokater hvis man har kommet. Og så, altså for det første var det jo en interessant strategi for å komme i arbeid. Så at du gjør det så vanskelig for en eller annen, at man vil ansette deg i stedet. Det er jo et godt opplegg, kanskje til og med i politikken, kan det være det. Men du fikk altså da ditt første feste som hjelpemann i jussen. Men så etter hvert ble jo da dette din sentrale aktivitet, og du drev jo ganske langt. Og fikk også møterett for Høyesterett. Og det er vel ingen spøk? Nå hadde jeg på å si at det har Høyesterett fikk lov til å møte meg. Men vi er jo litt sånn rare på jussen, fordi at vi først så diskuterer vi jo karakter, ikke sant? Før så sto jo karakterene på baksiden av rettstidene, sånn at du hadde full... Og da han... Han tog 19, ja, og det er han også, ikke sant? Det hadde full oversikt. Og så det med å få møterett for Høyesterett, det var jo viktig for mange. Jeg fikk det litt... Det er litt tilfeldig hvem som får sakene. For du skal ha litt flaks, og du skal tape en vinner, gjerne... Du skal helst tape en vinnersak, både i tingrett og lagmannsrett. Da øker sjansene for å få den inn i Høyesterett. Så hvis du har et kjent navn inne i saken i tillegg, så dette har jeg ikke statistisk belegg for, men jeg har en følelse av det, så får du den inn. Men det er jo spennende, altså. Første saken jeg hadde var, jeg tappte den i tingrett, så tappte jeg en 2-1 i lagmannsrett, da har jeg en dommer med meg. Og så vant jeg en 3-2 i Høyesterett. Jeg hadde i grunn flere dommere mot meg enn med meg, men hadde det på riktig sted. Mm-hmm. Og så prosederte jeg mot Cato Schjøtz. Okay. Ja. Og så gikk vi sammen derfra. Og først når vi kom ned i Universitetsgaten, så fortalte jeg han hva han hadde glemt. Akkurat, men da var du for lein. Det er det man kaller kollegialitet, er det det? Ja, og så to saker til, og så... Ja, altså, høyesterettsarbeid er jo bare en liten del, men advokatarbeidet er spennende i den forstand at du får en mulighet til å få ordnet opp for folk. Ja. Altså, det er mange mennesker som har det vanskelig i livene sine, fordi disse tingene og disse konfliktene, det gjør at vi jo ikke får levet livene våre. Så det å få satt noen punktum og få... kanskje ikke bare vinne saker, det er noe greit nok å vinne saker, men å få stanset saker, opplever det som veldig viktig. Det å få folk til å holde opp. Mm. Altså, kom deg videre, det er mulig du har rett i dette, men du kan ikke bruke mer tid på det nå. Mm. Altså, du har så masse annet. Var det litt med norske bønder i gamle dager, at alle sammen måtte ha en sak, en gjærefeil eller et sånt som de kunne bruke livet på ved siden av å gjøre de kjedelige tingene som du fortalte at du ikke likte ved jordbruk? Jeg prosederte for en kar på noe veirett over naboens eiendom. Jeg husker vi hadde overjordskifteretten, altså lagmannsretten, så prosederte vi ute i skogen. Det var ganske artig. Ja. Og så vant vi da, så min mann fikk da lov til å anlegge den veien. Og så ringte han da, så, nei, jeg bare overleverte dommen til meg. Han sa at nå er det vunnet, ja. Jeg skal ikke anlegge den veien, jeg vet det, sånn. Men det er greit å ha tatt den. Ja, nettopp, så blir det jo konflikter. Så du drev også da, og hadde som hovedgeskjeft å være advokat. Men så, etter hvert, så dukker du da dels inn i og opp av politikken. Hvordan
Hvordan forvillet du deg? Var det også en sånn, ja, åt skogen? Nei, jeg hadde min tid i Unge Høyre, hadde holdt på med det, men så ble det jo, så ble det jussen, så ble det advokat, så ble det Volvo, stasjonsvogn, barn, og, ja, bikkja hadde vi ikke, men så var det mye, mye på stell. Og så, ja, det begynte rett og slett med en busstur. Vi skulle i et selskap, og det var til og med smoking, en bursdag. Og så ble jeg forbannet på den bussen, fordi at alle satt og klaget og klaget, bortskjemte som vi var, ikke sant? Og så sa jeg at, men nå orker jeg ikke å høre på dette mer, altså, det er hvor mange av oss her som gjør noe, bidrar i det hele tatt. Vi bare klager. Og så gikk det ikke med en tre uker, så ringte jeg fra bydelen hvor jeg bodde, og så spurte jeg om jeg kunne sitte i en eller annen sånn teknisk komité med noe gørkjedelig greier, humper, fartsdumper og noe sånt. Og så sa jeg, nei, nei, jeg er hund og bæren, nei, bil og bæren og karriere og bla bla. Så tenkte jeg, men hva var det du sa på den bussen? Så måtte jeg ringe tilbake og si at ok, jeg skal ta den der sure komiteen da. Det, så var vi i gang. Men det var bydelen som ringte, var det det? Ja. Eller var det da Høyre i bydelen? Jeg begynte Høyre i bydelen, ja. Høyre i bydelen. Ja. Så det betyr altså at da ble du altså trukket inn av partiet i og seg som du hadde hatt kontakt med gjennom Unge Høyre. Men det var et nytt nettverk, det var ikke et gammelt nettverk som... Nei, det var nok forholdsvis nytt. Nå er det jo en del sånne... I sånne systemer så er det jo ofte de samme som går igjen, både i politikken og menighetsrådet og speideren og sånt nå, men så var det nok noen kjente, men det var nok ikke partiet sentralt som startet dette, for å si det sånn. Mm-hmm. Det var på ganske lavt plan. Ja. Heter det fartsdump eller hump? Det diskuterte vi. Ja, det var på det planet. Ja, så... ja, du fortalte også om litt familieliv som var inne her, og nå har du et par sønner som er 30, 34. Det går så fort. Men jeg var på besøk hos en dame på 103 år sammen med Erna Solberg. Det kan ha vært i forbindelse med en valgkamp, antar jeg. Det er da man møter damen på 103 år. Men så han bodde hjemme, så satt hun i rullestolen. Men klart så er det rimelig bra skjer. Og så, men så maste hun noe så forferdelig om noen sånn eldre senter i området der. For der var det noen omlegging og noen åpningstider som var redusert eller et eller annet sånt. Hun gnåla og gnåla om dette. Jeg kunne ikke svare godt nok på det. Så til slutt så sa jeg da til min, hun var 103 da, så sa jeg, men du går vel ikke på det eldre senteret dagstøtt, du? Nei, nei, nei. Hun spurte på en av barna. Ja. Så jeg spør også innimellom litt på en av barna, da. Så de er jo plutselig blitt 30, 35. Men tilbake da til politikken. Du ble trukket inn av fartshomper eller dumper, og så ble det mer og mer. Men hvordan skjedde det? Var det slik at du da utmerket deg ved at du fikk anlagt flere eller færre? Nei, det jeg fikk lov til var å sitte i bystyret, så jeg satt i bystyret fra... Men det er jo et sprang ja. For alt til ja. Bydelsutvalg, så... Det er en hump opp. Akkurat. Ja. Men det er også litt avhengig av at man gjør det til noe, fordi du kan godt sitte i bystyret uten å gjøre noe hvis du vil det, så du må være litt engasjert, og du må bruke litt tid på det, så jeg brukte mer og mer tid på det, synes det var gøy. Jeg lærte jo igjen at politiske prosesser og offentlig forvaltning tar tid, men litt tilbake til samarbeidsutvalget på Smestad skole, så er det mulig å få til ting hvis du har de rette kreftene med deg, du har det nødvendige flertall, og så du kunne trekke veksler tilbake til... Ja, jeg synes i hvert fall det at du har troen på at noe er mulig, gjør jo at du har lyst til å gå på igjen. Mm. Men hva med jussen? Spilte det noen rolle? Altså, var det også et bra redskap i dette, eller... Jeg ser du smiler litt. Ja, så litt flåste så har jo jeg sagt at jeg skjønner ikke hvordan folk klarer å leve uten å være jurister. For jeg synes jo du trenger det fra du...
står opp om morgenen, vekkeklokken godtefiller, og du skal reklamere på den til du skal parkere bilen, eller løse billett, eller forklare på trikken at du ikke har billett, fordi at det ikke ditt ansvar ved at automaten ikke virket, ikke sant? Altså, det jeg synes det juss i alt mulig rart, men... men det ikke noe, du må ikke være jurist for å være politiker, men det ikke dumt å ha litt jus. Så da kommer du inn i bystyret, og du kommer i en kommitté, og det var, du begynte i helse og sosial, var det? Ja, det husker jeg ikke, men det jeg var veldig bevisst på var at jeg ville bytte kommitté så ofte jeg kunne. Ok. For jeg hadde lyst til, jeg tror vi har fem kommittéer, og jeg hadde lyst til å kjenne alle feltene, så jeg har sittet i alle kommittéene. Ja, samferdsel og miljø, byutvikling, finanskomiteen, så det blir altså en all-round politikk? Ja, fordi at hvis den ene hånden ikke vet hva den andre gjør, så går det surrball, så jeg vil gjerne ha oversikt. Ja. Så etter hvert blir du altså da for... mer sentrale jobber også, det å delta innad i den bystyregruppen. Og så etter hvert også blir du varaordfører, da har det gått noen år. Da har det kommet til sånn 2007. Ja, det var vel fordi at Ditle Simonsen måtte gå av. Ja. Ja. For han hadde ikke rukket å få åpnet konto i Norsk Bank. Så han hadde en i Schweiz i stedet. Det er ikke så lurt. Det ble litt travelt, men så kommer du også da inn fra å være varaordfører til noen måneder senere å bli ordfører på grunn av denne saken. Det å være ordfører er jo ikke det samme som å være byrådsleder. Og var det da slik at... Altså det som jo skjedde var jo at du trådte frem for folk på en måte som gjorde at de følte seg godt representert, at de hadde både en talsperson og de hadde en som de identifiserte seg med, ikke minst. Mm. Og det betyr også at du ble på mange måter en slags magnet, et trekkplaster, en som vervet stemmer din væremåte. Så samtidig kan man også stille spørsmål, er det byrådslederen som egentlig sitter der med makta, ordføreren er gallionsfiguren? Ja, jeg skal to skritt tilbake. Det som skjedde var at det var Erling La som satt som byrådsleder. Så skulle Per Ditlev Simonsen gå av etter 12 år, så måtte han gå av etter 11 år og 11 måneder, fordi han hadde denne idiotiske kontoen. Det er jo helt utrolig. At man ikke skjønner at man ikke har det når man er ordfører i Oslo. Ja, men ikke for det. Vi skal huske på at rederne i Norge hadde penger i utlandet. Og rederne i Norge hadde penger i utlandet som regjeringen visste om, og som regjeringen var meget takknemlig for, og som Norge var helt avhengig av for å sikre økonomien. Men så skjer det jo en utvikling gradvis fra å være ønsket at man har penger ute til å være helt ulovlig å ha penger ute. Og du ser ikke noe klart skille, men man burde absolutt ha forstått for lenge siden i 2007 at det har man sluttet med. Men så var Erling Laas plan var at han skulle gjenvelges som byrådsleder, og så skulle han sette inn en kar fra Venstre som ordfører, for han skulle ha Fremskrittspartiet i byråd, og skulle han holde seg inne med Venstre og Kristelig Folkeparti ved at de fikk ordføreren. Sånn at Annelise Høg, som var utpekt av Høyre som ordførerkandidat, hun var aldri meningen at skulle bli ordfører. Og så hadde vi nominasjonsmøte, og så sa jeg at jeg ville stille opp mot henne, så vant jeg det så vidt. Så var det fortsatt Venstremannen som skulle bli ordfører. Men all den stund Per Ditlev Simonsen hadde måttet gå av, så hadde Sven Kristiansen fra Fremskrittspartiet vært ordfører en måned, og han fikk lyst på mer. Og dermed så har du en venstrekar som er blitt lovet av Erling, og så har du en Fremskrittspartikar som gjerne vil, og så sto de og slåss og slåss og slåss. Og så sto jeg bare ved siden av. Og til slutt så lå de nede begge to, og så kunne vi hive dem ut. Det var en veldig rar måte å komme til på. Men det berørte så vidt en annen sak, og det var jo altså at du da stilte mot Annelise Høg.
Og hun var jo ingen hvem som helst i Høyre. Hun hadde en sentral plass, hun hadde vært på Stortinget, hun var prominent i hele nasjonen. Og du stilte opp mot henne. Og det var jo å utfordre både The Powers That Be, og også i og for seg en sånn mannskvinnedimensjon, som jo var også noe man måtte ta hensyn til den gangen. Så hvordan fant du på dette, og hvordan våget du det? Altså det fine med Lise Høek var at det var ikke noe mann-kvinne-problematikk, for hun var så sterk, flott og erfaren, at det var ikke noe dame du... Noe underlegen dame du slåss med. Nei. Altså, det var hun var en overmann. Ja, det tok den selv, ja. Så det var ikke noe utfordring, men det er alltid litt rart det der i politikken, når man stiller opp mot hverandre. Det er ikke mange steder du står og slåss sånn i offentligheten for så lite lønn. Men nå er det jo... den norske tradisjonen er at man i nekrologer over de som har hatt offentlige verv og vært politikere sier... Han eller hun ble mye brukt. Det er altså en passiv formulering. Det er ikke noe man aktivt søker. Det er ikke noe hvis man sammenligner med USA, hvor man står frem og sier jeg er den beste, og dere må velge meg av de og de grunner. Men her var det også slik at du da faktisk egget til kamp. Ja. Og hva var det som skapte den onde lyste ditt hjerte? Nei, det var noen andre som lurte meg til. Dette var rett og slett et uttrykk for at det var dårlig selskap. Altså. Ja, det var deler av partiet som var litt lei at det var en klikk som bestemte alt. Mm-hmm. Så det var litt sånn opprør, og så ble jeg brukt i det. Mm. Så kommer det også da en som ordfører, og igjen i forhold til byrådsleder. Ja. Hvilken makt er det man har i den jobben? Altså, det er mange snorer som skal klippes, og bøter som skal avdukes og så videre, så du ble vel en slags profesjonell båndklipper og bøtetaler? Ja, der finnes ingen stillingsinstruks. Nei. Det står at ordføreren leder bystyrets møter, punktum. Så hvis du vil begrense oppgaven, så kan du ha et møte hver fjerde uke og ferdig med det. Men det har jo utviklet seg en praksis hvor byrådslederen driver den daglige butikken og fronter de politiske saker, og hvor ordføreren opptrer på en mer samlende måte og tar en del oppgaver av mer seremoniell karakter. Men når det er sagt, så hadde byrådslederen og jeg minst en time møte hver dag om politikk. Så selv om jeg ikke sto på barrikadene og fremmet våre synspunkter, så er det ikke lite av det som er gjort i Oslo som jeg har hatt en finger med i spillet på. Men er det da en slags rollefordeling langs de linjer som amerikanere kaller good cop, bad cop, hvor altså da byrådsleder er en som går inn i slagsmål, og den andre er så å si en monark over det hele, og som da kan nettopp skape og vinne en større tilslutning? Jeg var inne i en god del diskusjoner hvor det var skarpe diskusjoner, jeg også, og han var ikke så bad, han... Stian var ikke så bad, han. Vi hadde det rett og slett moro, for vi var i en situasjon hvor vi ga litt blaffen i å diskutere hvem som hadde skylda for det som hadde gått gærent tidligere, men vi konsentrerte oss om hva vi nå kunne gjøre for å komme videre. Og det er ingen hemmelighet at vi ikke hadde flertall blant velgerne på østkanten, men vi satset enormt på skoler på østkanten. For vi sa det at hvis denne byen skal bli god å bo i for alle sammen, så må vi lykkes med å ta vare på de unge, ikke minst i forhold til integrering. Så vi brukte altså enorme summer på både skolebygg og innhold på øst. Når du ser tilbake, det er altså en periode på 8 år, hvor du er ordfører, og du er på alle måter involvert i veldig mange ulike ting. Hva er det du ser tilbake på som de ting du tenker på med størst glede? Er det det du nevnte, eller er det andre ting? Og hva var det du føler at du ville tilstå noe du ikke fikk til?
Og for det spørsmålet er jo da hvorfor. Det som var det morsomste, det var å se ungene i utvikling. Det å se barn som kanskje ikke hadde det enkleste utgangspunkt, se dem i en skolesituasjon med muligheter til å få til noe i livet, det var nok det som ga aller mest. Men samtidig var det jo også ikke bare ting du gjorde som politiker, det var mange krefter som virket inn på Oslo, som endret den byen du hadde ansvar for, og som var utenfor, så å si, rekkevidden av det du kunne gjøre noe med. Hvis man går nedover Akersgata en morgen nå, så ser man en sammensetning av den elevmassen, som det heter på skolespråket, som paraderer forbi, som er ganske annerledes enn den vi begge møtte da vi gikk i skolen. Og det er et eksempel på altså, krefter som former det man skal gjøre noe med. Og, ja, når det gjelder innvandringen, for å gå rett på sak på det, så er jeg veldig liberal. Og jeg mener at det har vært en berikelse for det norske samfunnet at vi har fått mange nye impulser gjennom de som har kommet. Men når det er sagt, så tror jeg skal være ærlig og si at det går en grense for hvor mange en liten by som Oslo kan ta imot over kort tid, hvis man skal lykkes med integrering. Vi ser en situasjon på Grønland nå, hvor politiet går inn fortsatt. Vi er ikke i den situasjonen at vi har krigssoner, men vi har så store utfordringer i en del innvandrermiljøer at det er usunt for utviklingen av byen. Det må man være ærlig å si. Men hva er da de viktige arenaene eller mekanismene for integrering i dette skolen? Men er det der slaget står, eller er det kanskje like mye arbeidslivet som de ikke kommer inn i? Hvor er på en måte skole og jobb. Skole og jobb. Ja. For, du må ha jobb for å bli integrert, og du må ha skole for å få jobb. Så men samtidig er det vel viktig, du har jo vært inne på det tidligere, også kjønnsforskjeller her, som gjør at ja, men det er veldig avhengig av landbakgrunn. Mm. Og det får vi jo ikke lov til å si noe om. Mm. For det er diskriminerende. Men det er jo helt spinnville forskjeller på de ulike landbakgrunnene når det gjelder hva man får til av utdannelse, hvor man ender opp hen, kriminalitet. Mm. Men du spurte om tabber. Før jeg glemmer det. Jeg gjorde så mye gærent, vet du. Da Mæland gikk på, altså politidirektøren, det var jo før 22. juli, så var det sånn flott utdeling av vitnemål i rådhushallen. Alle politistudentene i fine uniformer og familien i bunad. Det var så flott alt sammen. Så de hilste på alle sjefene utenfor. Og så når jeg først står oppe på talebrettet, så ser jeg ned på disse. Det har jo tatt av seg lua. Da ser jeg at Mæland er en av dem. Som jeg da ikke hadde gratulert med ny jobb. Så står jeg der oppe og sier jeg til Mæland, beklager, jeg fikk jo ikke gratulert deg med ny jobb, vi hilste jo ute, men jeg kjente deg ikke igjen. Og så skulle jeg finne en eller annen forklaring på hvorfor jeg ikke kjente den igjen da. Du var så utrolig flott i uniform. Kjente jeg at det ikke gikk helt bra, så skulle jeg prøve å rydde opp, og så jeg bare for ordens skyld, du er veldig flott uten noe. En annen tabbe var før Nobelprisutdelingen, så hadde vi hos ordføreren besøk av alle de som skulle jobbe med den der forestillingen dagen etter. Altså teknisk og skuespillere og forskjellig sånn. De fikk lov til å komme på et glass hos ordføreren da. Og så kommer det en kar med kona si og en datter, som kommer en halvtime for tidlig. Nei, tre kvarter for tidlig kom det. Så sa jeg bare slipp dem inn, det er helt greit. Så jeg pratet med disse her. Veldig hyggelig familie. Men jeg ante jo ikke hva de drev med eller noe sånt. Og det var Will Smith og kona og datter. Så vi hadde det koselig i tre kvarter uten at jeg ante hvem de var. Men det morsomt med det var at det gjorde et sterkt inntrykk på dem at de hadde møtt noen som ikke visste hvem de var. Så vi ble veldig gode venner. Akkurat. Ja. Det er jo vanligvis ikke den egenskap man fremhøver som det mest positive politikere, at man ikke vet hvem man snakker med når man møter det. Men før vi forlater innvandring og Oslo og byen som formes, dette er jo også sånn store krefter og langsomme trender, og så sier vi samtidig at dette er et område som man kanskje ikke kan snakke ordentlig om, fordi man ikke kan snakke åpen om det, og er det de
tabuene en har innen politikk noe som også kan gjøre det vanskelig å forme en utvikling. At det noen ting man ikke kan si, og ikke i hvert fall si høyt, og hele tiden tenker, og mange tenker det, men ikke sier det. Ja, den politiske korrekthet legger en begrensning på vår evne til å finne de beste løsninger. Det det ingen tvil om. Men vi er i en situasjon hvor vi i Norge har tatt imot det er ikke asylsøkerne som er mange, det er jo familiegjenforeningen som er mange. Så vi har altså på de siste 5 årene har vi tatt imot 80 000 mennesker. Og vi har et veldig rart system. Fordi vi innfører på 50-tallet det vi kaller for asylinstituttet, som jo er viktig, riktig og flott. Men det var nok ment for tsjekkere, ungarere, som hopper over gjerdet, og som skal ha en trygg havn. Nå bruker vi det samme instituttet på folkevandringer. Og i verden i dag så sier FN at det er 65 millioner mennesker på flukt. Og jeg sier at det er 130 millioner mennesker som enten er på flukt, eller som har grunn til å flykte, men ikke klarer det engang. Og det betyr at det er 130 millioner mennesker som egentlig har krav på å få asyl i Norge hvis de hadde klart å komme seg hit. Og det skjønner alle at det ikke går. Og da gjemmer vi oss bak det at ja, men vi oppfyller asylinstituttet, det er Norge er bra, vi er flinke, leverer henhold til internasjonale kommisjoner for de som klarer å komme frem til grensen. Og hvordan kommer man til den norske grensen i dag? Hvis man er to jenter fra Eritrea som jeg møtte for ikke så lenge siden, så samler man inn penger i storfamilien, alt storfamilien har av penger til menneskesmuglere. Det er ikke nok penger, så da tar man og selger et par lillesøstre som barnebruder for å få inn litt mer penger. Da har man nok penger til å betale til menneskesmuglerne, så betaler man det til menneskesmuglerne, og så setter man i gang på reisen. Underveis så blir man da voldtatt av de samme menneskesmuglerne, ikke en gang, men flere ganger. Helt frem til man blir dyttet opp i en ubrukelig båt, som ikke er regnet for annet enn et litt større basseng, ut på Middelhavet. Der opplever man med flyktninger som drukner. Så kommer man til kanskje helt frem til Europa. Så jobber man seg oppover i Europa og traumatiseres ytterligere, nedverdiges hele veien. Så kommer man frem til Norge, og da får man asyl. De to jentene er bare noen av mange. De to jentene virker ganske kvikke og oppegående nå, men jeg er ganske overbevist om at de vil komme ut og kjøre psykisk innen få år. Jeg tror at de asylsøkere som klarer å krabbe frem til vår grense på sine blodige knær, vil bli vår tids krigsseilergenerasjon. Rimelig kvikke ved ankomst og totale nervevrak utover i livet. Og selv om de da får sine familier opp på en tryggere måte gjennom familiegjenforening, så stiller jeg meg spørsmålet, og nå er jeg veldig opptatt av at nå er det bare Fabian som uttaler seg, så stiller jeg meg spørsmålet, er vi gjennom den måte vi praktiserer asylinstituttet medansvarlige for alle de traumer som flyktningene påføres? Burde vi manne oss opp og si at Norge kan ta imot så og så mange tusen per år? Og at Stortinget rett og slett tar den veldig krevende avgjørelsen. Og de x antall tusen vi bestemmer oss for, de henter vi med fly
der de er, valgt ut av FN, ikke valgt ut av menneskesmuglere, men valgt ut av FN. Og så kjører vi resten av den innsats vi måtte kunne bidra med som hjelp i de områder hvor folk bor. Hva er det med dem som ikke får flybilletten? Eller de da sier at det var ikke min tur, og det var ikke min mulighet? Ja, altså, tror du at det ville kunne stanse de illegale strømmene? Det har vært stor oppmerksomhet rundt unge menn fra Afghanistan. Og det er en viktig debatt. Men jeg har testet på noen hva vi bør gjøre i forhold til disse som nå må flykte i Myanmar. Over til Bangladesh. Og da svarer mange, for ditt spørsmål var jo å sette opp mot hverandre. Og da svarer mange at det er så langt unna. Mens disse unge mennene er jo her. Og jeg tror at vi må innse at vi kan ikke hjelpe alle på kort sikt. Jeg tror vi kan hjelpe mange flere hvis vi medvirker til at folk i verden får færre barn og får lov til å selge varene sine. Da kan vi bidra, men vi klarer ikke på kort sikt å hjelpe alle. Og da synes jeg det blir feil at vi skal være med på at folk må gjennom voldtekter og livsfarlige sjøreiser for å få vår oppmerksomhet. Nå er det jo slik at de strømmene som vi har sett, sannsynligheten øker jo for at de vil vokse. Og da er det ikke bare politiske endringer som skjer, men også de klimaendringene som skjer, altså at vannet begynner å stige, og for noen allerede begynner vannet å stige over knærne, så de må bare bevege seg. Slik at det presset vil vel også da øke, og det er ikke så lett heller for en del av dem i nærområdene, så har det også da politiske situasjoner og da Myanmar. Så hvordan ser du for deg den utviklingen og de utfordringene en da vil stå over i det nærmeste år, hvis vannet stiger, ørkenen brer seg, presset øker? New Zealand har jo denne problemstillingen i fanget allerede. Mm. Jeg tror vi må svare igjen. Vi må få færre barn. Altså, denne kloden kan aldri klare å betjene så mange milliarder som vi er nå. Det klarer hverken klima eller økonomi. Men så er det også da et økonomisk system som virker her, at det blir kanskje større konkurranse om de jobbene en har, at det blir færre jobber å tilby. At vi merker det også for det vi kaller vår egen ungdom. Og ikke bare vår egen ungdom, men også dem som allerede er i arbeid. Og hva tenker du da om utformingen av det økonomiske systemet, som også har en selvstendig økonomisk system i stort? Altså du sa at vi bør slippe til med varer som kommer fra andre land, men det er ikke alle som kan følge i Kinas spor. Og det er mange. Ja. Hvis vi er mer fair i forhold til det å redusere våre tollbarrierer, så tror jeg mange økonomier kunne løftet seg. Og vi tar med den ene hånden ved å holde tollbarrierene oppe og gir med den andre. Og det å få rapporter fra områder som har vært bombet med smør eller lammekjøtt, som vi har for mye av, det er ganske vondt når man da får beskrevet en bitteliten gryne meieriindustri som er på vei til å vokse opp. Og så får 200 tonn med smør. De legger det dødt. Bitteliten slakterivirksomhet som blir bombet med sauekjøtt. Det heter jeg også, ja, det er som en oppfølging av dette, at
Det du snakker om da, det virkninger og innslag i Norge og de forferdelige veiene som mange må gjennom for å forsøke å få feste her. Men samtidig det en utvikling som ikke skjer, den drevet. Og det gjelder både miljøendringer og det gjelder også økonomiske endringer. Og så ser du de politiske reaksjonene av England eller USA eller mange land, også de som frontstater som mottakere i Italia. Så hva tenker du da om at løsningen ikke så å si hva vi gjør i Norge og hvem vi slipper til og hvor mange, men hvilke forsøk det vi kan gjøre på å endre de driverne? Og da kanskje særlig kombinasjonen av klima og økonomisk system, som jo sporer til den type adferd som kanskje selvdestruktiv, ikke bare for oss, men for hele kloden. Jeg ender på næringslivet, altså. Det at man får en mulighet til å utvikle et næringsliv som får konkurrere på rettferdige vilkår worldwide, det tror jeg gjør at grunnen til at folk får så mange barn jo for å sikre sin økonomiske fremtid. Og har du da et vellykket næringsliv, så behøver du ikke alle de ungene. Og får du færre unger, så blir det færre som må dele på maten, færre som må reise, mindre belastning på klima. Vi kommer i hvert fall ikke til å redde verden ved at jenter fra Eritrea må bli voldtatt i ørkenen og drukne i Middelhavet. Du er jo på mange måter mottaksstasjon for disse virkningene av store systemeffekter. Og du optimist? Tror du, sånn, hvis du ser noe fremover, vil disse jentene fra Eritrea, eller de som vokser opp her, eller i England, eller hvor som helst, er det en lysere fremtid du ser for deg? Eller ser du så mye at du har blitt pessimist? Tror du at det innenfor rekkebildet av menneskelig handling og politisk handling å ta i tur med de store kreftene? Altså de som har levet en stund og begynner å bli litt gamle, har gjennom alle tider sagt at nå går verden til helvete. Ja. Så jeg håper det en stund til jeg blir så gammel. Jeg har tro på fremtiden, men jeg tror vi må belage oss på en ganske tøff diskusjon rundt innvandring og folkevandring. For at Norge skal komme godt ut av det. Men hvis jeg stiller spørsmålet da litt mer provoserende å si, altså at det vi ser med innvandring og folkevandring, de på en måte effekter, og vi må se på det som produserer disse strømningene. Og ser du da for deg muligheter til å endre de globale økonomiske systemene, og også de globale naturmessige påkjenningene? Og innenfor en tidshorisont som gjør det mulig å endre det. Senest i dag det kommet en rapport som viser at de mest presise målinger viser den verste av de mulige forløp fremover som er publisert i USA omtales i aviser i dag. Ja, du frister meg til å være med på at det går gærent, men jeg vil fortsatt. Det slik at vi kan gjøre med de kreftene som produserer effektene som gjør at disse jentene kommer hit? Ja. Du optimistisk? Ja, jeg det. Men det jo mange utfordringer, altså bare den der vi lærte forleden dag med at de som bruker kontaktlinser slipper det i do. Som igjen oppfattes som veldig interessant mat for noen små blekspruter eller noe sånt nå. De ser ut som et eller annet. Og så tenker du, et par kontaktlinser i do, det kan ikke spille noen rolle, men når du legger sammen hvor mange mennesker i denne verden som bruker kontaktlinser, og som slipper i do, så det jo sånn en enorme mengder, ikke sant? Men jeg har fortsatt tro på at det er mulig, og jeg har nå en fosterdatter på 9, og det tegnes altså daglige tegninger om kildesortering og om en rettferdig verden, og ja, jeg tror det skal gå bra, men det en jobb å gjøre. Mm. Har du gjort slik at alle samtaler ender med Trump, og det betyr jo at her det svære krefter som løs, som gjør at man kanskje ikke vil ha så lett for å endre de systemvirkene, og spesielt ikke når de systemene som etablert for å fremme den utviklingen du snakker om, Parisavtalen, internasjonale handelsregimer og så videre, altså at de blir da systematisk undergravd av den
makt som er sterkest. Det som har vært snålt med Amerika, det jo at mange av oss trodde jo at vi kjente Amerika, og vi kjente noen der. Men vi kjente jo bare folk i New York og Boston og San Francisco. Vi hadde jo glemt alle de i midten. Og alle de i midten hadde også vært glemt av alle de som inngikk Parisavtaler og som gjorde alle disse viktige og riktige tingene. Og det å drive politikk uten å få med seg de du skal representere, det livsfarlig. Og det det vi har sett i Amerika. Nå synes jeg at det begynner å høres litt ut som Billok. Og det jo et kompliment, selvsagt. Og ikke minst når det kommer fra meg. Men når jeg sier at du begynner å høres mer ut som Billok, så det jo fordi man mener jo at han lærte mye etter at han hadde gått ut av de mest sentrale verv han hadde, og at han da i og for seg på en side kom på din mors program, når det gjaldt de som vanskeligstilt her hjemme, men også nå det aktualisert av det siste som har skjedd i Midtøsten, og man går igjen til Willock for å få ham til å si det som han lenge har sagt. Men også når det gjelder altså da klima og miljø, og da tenker jeg, når du høres ut som Willock, det slik at de tingene vi nå har snakket om får deg til å revidere ditt syn, altså de som tilhører den delen av det politiske spektrum som jeg tilhører, vil jo gjerne si at nå er Willock blitt mer som oss. Og da er utfordringen som deg, er det slik at du ser mer behovet for kraftfulle politiske intervensjoner, både i økonomien og når det gjelder eksempelvis da miljøpolitikk, og da er tilbake til disse store driverne. Ja, for å svare i denne søte førjulstid relatert til det, så er jeg nok kommet til at vi behøver ikke så mange julepresanger som noen syns for 10 år siden. Vi må på et eller annet tidspunkt forstå at det går an å bruke en genser mer enn 10 ganger. Er du nå på parti med De Grønne? Det er en misforståelse at høyrefolk er uenig med mye av det De Grønne står for. Men jeg er veldig uenig i den måten de gjennomfører sin politikk på når de kommer til makt. Vi ser i denne byen at det nå det ligger en eim av diesel og asfalt over denne byen som kommer fra arbeid med miljøvennlige tiltak. Det graves og det asfalteres. Så du vil ikke tro det, fordi man har en tilnærming hvor antall kilometer sykkelsti er mye viktigere enn om noen sykler. Altså nå plasseres det sykkelstier med disse asfaltbilene og dieselbilene på steder som det er helt meningsløst å sykle. Men det er fordi det skal være så korrekt miljøvennlig. Så der er vi uenige, men det å få folk til å sykle, det er jeg med på. Men jeg hadde en tanke om, det er særlig en sykkelsti i Elisenbergveien på Frogner som virker helt meningsløs. Så der tenkte jeg skulle twittere at har du behov for litt alenetid, prøv sykkelstien i Elisenbergveien. For neste sykkel kommer neppe før om en time. Akkurat, det er ikke bare Trump som er utsatt for kvitterfristelser. Jeg tenkte jeg skulle twittere om Carl I. Hagen. Carl I. Hagen er som en eldre skuespiller. Ønsker seg stadig nye roller. Skuespillerpublikummets fordel er at de kan gå i pausen. Ja, bra. Den skal vi heller ikke offentliggjøre. Jeg har lyst til å ta opp, vi har jo snakket om ulike sider her ved lederskap og hva man kan gjøre med den bakgrunnen man har, de krefter man skal ta i tur med. Men så er det også da noen ganger i lederroller at man utsettes for
plutselige og dramatiske hendelser som man helt uforberedt på. Og det mest prominente eksempel på dette i Norge 22. juli. Da var du ordfører, og du kom til å spille en sentral rolle. Kan du si litt om så å si, hvordan være forberedt på det uforberedte, og da måtte gå inn og ja, ta en rolle, og så ta scenen, og hvor poenget nettopp at det man gjør i slike situasjoner former publikum, og former publikums selvoppfatning, hvordan det skal reagere, og hvordan de skal se på seg selv. Obama brukte noen ganger uttrykket «That's not who we are», når han skulle karakterisere negative, potensielle politiske nasjoner. Men du gikk altså inn i en situasjon, totalt uforberedt, og en oppgave som du da, sammen med vi også som hadde lederrollen på nasjonalplan, gjorde at vi kom til å reagere på en måte som vi var bekjent av. Så dette med å, så å si, rammes av lynet og ta ledelsen. Ja, det du kan lære mye på kurs, og du kan lese mye bøker, men det jammen ikke lett å være forberedt på alt mulig rart. Og det som å være forberedt på at et menneske at et menneske så umenneskelig, og villig til å drepe for fotet. Det er ikke lett å skrive en lærebok om hvordan man takler det. Men så det tror jeg man må. Ja, man kan jo få noe hjelp da. Jeg skal ikke plage deg med historien, men jeg var i Kragerø, eller Bamble, fikk tekstmelding, skjønte vi måtte dra til byen. Det var en veldig rar dag, for det var en fredag hvor det egentlig skulle være kø ut av byen, så var det kø inn til byen, for det regnet så mye. Skjønte at vi ikke ville komme igjennom. Måtte ta min første avgjørelse når jeg ringte lokale politikammer i Telemark, for å få assistanse til å komme hjemover, for da må du bestemme, ikke sant? Skal du plage dem med dette, eller har de nå andre ting som mye viktigere? Så det var liksom første avgjørelsen, og så var litt forsiktig med dem, så sa de vi er i ytterkant av hendelsene forløpig, og flytter gjerne ressurser innover, så vi følger deg, så det var greit. Det tok indre vei, og så kom jeg til rådhuset, der var stab satt i formannskapssalen i andre etasje, og da setter vi stab med absolutt alle. Så det tannhelsetjenesten der, for å si det sånn. Så da skal du skalle av de som ikke skal være der, og så var det ikke noen byråder der. Apropos hvem som tar ansvaret, så der var det gallionsfiguren som måtte ta ansvaret. Og det var jo da den første beslutningen, det å gå inn faktisk og gjøre det, og ikke så å si vente på å bli oppringt. Ja, da bare gjorde jeg det. Og byrådslederen var i utlandet. Men så skal du da kjøre stab ned til relevant volym, og så hadde vi for sikkerhets skyld opplegget vårt for krisestab i Strangerommet, som ligger i 11. etasje. Og det å sende stab opp i 11. etasje etter at et hus borte i gata er bombet sønder og sammen, det er ikke beslutning for amatører det, altså. Fordi at men så visste jeg at vi hadde alt utstyret der, så jeg gjorde det, sendte dem opp. Bare et spørsmål til rundt det, og det er, det som var situasjonen da, var vel også at man ikke visste hva som skjedde. Altså at plutselig skal man lede noe hvor det ikke er en planlagt invasjon, eller det er helt etablerte rutiner, men man skal også forsøke å få grep om hva the hell is going on, som det heter. Ja, vi møter på veien innover, så møter vi, kommer blålys inn, og så går blålys ut. Og vi møter såpass mye blålys ut, så jeg skjønte at når så mye blålys kjører ut av en bombet by, da er det mer som skjer. Men vi visste jo ikke riktig hva. Men så satt vi noen stab der oppe,
Og så var jeg spørsmålet om jeg kunne komme ned og gi et intervju til NRK. Da hadde jeg en rådgiver på til at det ler en sånn tragisk situasjon, men da hadde jeg en rådgiver på jul som sa det at du må huske på å si at vi har utvidet åpningstiden på 02.180, altså sentralbordet vårt. Og dette her gikk igjen, jeg tror han sa det 10 ganger, ja, mens vi kjørte heis ned og skulle på lufta. Og da må du altså, da må du jo prøve å tenke på hva du kan si for noe fornuftig, og så må du samtidig holde den rådgiveren stemmen ut av huet. Det var en helt absurd situasjon. Men jeg tror jeg hopper litt ut av 22. juli, for det er så tragisk og det er så vanskelig, men på de spørsmålene om det med å komme ut for noe uforberedt, så tror jeg at ledelse er det helt avhengig av at du har evnen til å ta noen beslutninger som ikke er forutsatt at du måtte ta. Vi hadde gleden av å jobbe som seillærer. Jeg jobbet som skilærer på Lillehammer på vinteren mange år, og så han som hadde skiskolen, han måtte ha noe å leve av, så han hadde seilskole på Hankø. Der hadde vi 4 små båter med plass til 4 personer i hver. Så hadde vi 7 par og 2 lærere. Og da hadde jeg jo lært alt om hvordan jeg skulle lede dette. Jeg var ikke gamle kvarn da, men jeg hadde lært alt om hvordan jeg skulle lede dette. Hva de skulle ha mat, hvor de skulle bo, kunne båten, kunne sikkerhetsgreiene, radio, liksom. Og jeg ledet det hele. Og vi var ute og seilte. Men det funket jo ikke i det hele tatt. Altså jeg hadde gjort alt riktig etter boka, som leder. Sånn jeg hadde lært det. Og så tenkte jeg, vet du hva? Dette funker ikke. Du må gjøre etter han. Så neste dag vi skulle ut og seile, så sa jeg at, og dette var paret da, i dag går dere gutta i de 2 båtene, og så går dere jentene i de 2 båtene. Så skilte jeg gutta og jentene. Det ble så vellykket. Det ble så vellykket. Og det kunne du aldri ha skrevet i noen bok om ledelse, ikke sant? Du må se det der og da, at skal denne håpløse situasjonen fungere, så må du ta sitt ansvar. Også det som er bra, så vidt som jeg vil gjerne fortsette litt til med, det er å kunne si det folk føler, men ikke selv kan formulere. Og på en måte også som gjør, og det er mange retninger man kan skubbe folk i kritiske situasjoner. Man kan skape en opprørstemning, man kan skape hat, man kan gjøre mange ting. Og vi har sett igjen hvordan det kan gjøres, ikke bare i USA, men i Frankrike, for å ta 2 land som du begge kjenner. Og det også da uforberedt, å gå inn i en situasjon hvor du skal sammenfatte og klargjøre og tolke og skape en form for identitet ut av den situasjonen som opptrer. For det var jo også en rolle du fikk, og som du jo mestret på en måte som ble veldig berømmet også. Dette har jeg ikke så mye greie på. Men du må jo ha hatt instinktene i orden, så å si. Nei, jeg tror det er et spørsmål om å være ærlig. Jeg tror at hvis du er rimelig snill og ikke har onde hensikter med det du sier, så kan du si ganske mye gærent. Så lenge folk som du snakker til forstår at du vil folk vel, at du ikke har en egen agenda, skal ikke være slem med Jonas Gahr Støre, men når Jonas nå står på Stortinget og sier dag etter dag om Nobelgreiene, dette handler ikke om Carl I. Hagen. Det er jo ljug. Altså, folk skjønner, og det er ikke noe, jeg er enig med at Carl ikke bør inn i den komiteen, nei. Men vi må jo, det kundene, som man vil si, ikke sant, at hvis du først skal snakke om det handler om Carl I. Hagen eller ikke, da. Hvis du kan jo droppe å si det. Men hvis du først skal snakke om det, så må du si at
Jeg synes ikke Carl I. Hagen skulle søke denne jobben. Jeg synes han kjempeflink til mye, men akkurat fred og sånn, det passer ikke helt. Det tror jeg ville sagt. Ja. Prøv konfliktrådet, tror jeg han sagt. La oss ta det som en bro over til noen tema som jeg vil berøre, fordi det to tema. Det ene er... Orker folk mer nå? Ja, vi har til og med minutter igjen, og min bedømmelse er når en forsamling er så stille som det her, da er den interessert. Mer enn to er sant. Jeg har ikke kastet et blikk på den, du har sett på den hele tiden. Men det ene er... at du, da du gikk ut av byrådet, så stod du frem, som det heter på norsk, og fordi du gikk på en smell. Og du beskrev det senere som at du var inne i en fase av depresjon. Og det gjorde du åpent, og var vel da ved det også med på å skape rom for andre som kan også komme i en tilsvarende situasjon. Kan du si, hva var det som skjedde, og hvordan kom du til hektene? Etterpå. Var det trykkfallssyke etter at du hadde hatt en så levende rolle, og plutselig så er du i en viss forstand marginalisert, og kalenderen er ikke full, og det er ikke ting som skjer hele tiden drevet utenfor deg? Nei, altså jeg er sånn at jeg sliter i perioder psykisk, altså har lett for å ende i depresjonen. Og det er noen av oss som har det sånn. Jeg er heldigvis ikke sånn at du, altså det som heter bipolar, da er du deppa og så bruker du opp alle penger når du er på topp. Så jeg har ikke den toppen. Og så blir du deppa og har brukt opp alle penger. Ja, så blir du deppa igjen, så har du det gående. Men så hadde jeg jo da vært ordfører i 8 år, og det... Siste året før jeg ble ordfører var altså ganske, det skjedde mye. Og så var jeg nok rett og slett ikke flink nok til å sette av tid til meg selv i den perioden. Altså vi hadde jo, jeg husker vi hadde Sølvguttene lille julaften klokka 6 eller noe sånt. Og da, når jeg satt meg ned der, den liksom siste på året, så var jeg alltid forkjølet fra 7:30-8. Da var jeg rett i seng. Så det hadde skjedd de siste årene, så jeg hadde kjørt alt for hardt, så når jeg da først både har litt anlegg for å gå i kjelleren, og hadde kjørt så hardt, så smalt det ganske godt. Og det litt det man ser når man ser skiløperne våre, så han stormer inn til mål, men detter sammen når de kommer over. Jeg ble nok liggende litt lenger enn det. Men du er jo ikke den eneste som faktisk da igjen har vært med på å skape rom for andre ved å beskrive din egen situasjon. En annen fra Høyre som gjorde det også både fullt offentlig og også skapte rom var jo Inge Lønning. Ja, han var flink, han. Og det var ganske tidlig. Helt sant. Men der igjen også, i og for seg det samme som vi snakket om da vi begynte med din mor. Dette ved at noen som er høyt på strå, kan erkjenne at der er det ikke alltid. Men det er balansegang, fordi at hvis du skal snakke om det, så må det jo være fordi det er til nytte for noen som også sliter. Mm. Som ser at det er ikke bare meg, og som ser at det er liksom sånn som har vært på TV, som også gjør det da lettere for meg å leve med mitt. Da har du et poeng. Men hvis du får de der som kom på 9-timen, og så hei, og koselig å se deg, og sånt, og nå er du veldig deprimert. Ja, nei, ikke nå da, men jeg har jo vært veldig forferdelig deprimert, og for øvrig så skal jeg gi ut plate. Det er bok og plate, det liker jeg ikke så godt, så det må ikke bli klistet. Og ikke instrumentelt. Nei. En annen side da, det er jo så å si politikkens vesen, og i den perioden hvor jeg var aktiv i dette, så ble det å si at i andre partier har man sine motstandere, og i sitt eget parti har man sine egentlige fiender. Og du var jo slik at du ikke bare stilte mot Annelise Høeg, du ga også i 2016, var det vel, uttrykk for at du ville stille til valg på Stortinget, og det betød at det som da er så å si den ytre glansfronten for et parti, da plutselig ble en strid mellom deg og Michael Tetzschner om nominasjonen.
Og du fikk flere personlige stemmer i Oslo enn vel noen annen politiker. Og det var også en... Ja, i partiet Høyre rundt omkring så var det også stor stemning for deg, men ikke i The Establishment. Så kan du si litt om den striden, ikke så mye om selve detaljene, men altså hvordan dette fungerer og virker? Ja, det er jo sånn litt rart det der, fordi at velgerne bestemmer jo ingenting, så å si, om listenes sammensetning. Det er det jo det indre livet i partiene som gjør, og så har man åpnet opp noe ved å ha sånn uravstemning blant de som har betalt medlemskontingent. Men så følger man jo ikke den uravstemningen hvis det ikke passer for de som sitter i midten. Jeg skal ikke plage dere mye med dette, men grunnen til at jeg stilte var ikke et ønske fra min side om å sitte på Stortinget. Men det var et ønske om å gi et signal om at noe annet som hadde foregått i partiet ikke var særlig kledelig. Så jeg tror det virka. Selv om jeg ikke ble valgt. Nei, det er jo interessant også at det kan være av intermedisinske grunner, så å si, at man gjør det. Det er ett stikkord til, en annen politiker som har stor personlig oppslutning. Som er kanskje du er uenig med, uten at jeg skal forsøke å lokke deg ut på her, men også stikker du for dette er Sylvi. Så der gikk du inn som statssekretær for henne, og vi har hørt de beskrivelsene du har gitt om de strømmene som kommer. Og så lurer man da på, er dette fordi du også som politiker har stor evne til å sluke kameler, eller er det et sted hvor du også kan fronte en annen side, eller påvirke en politikk i en annen retning? Og igjen, jeg skal ikke leke sånn politisk kvarter, fordi det er en form som jeg ikke synes er så veldig bra, men kanskje noen refleksjoner rundt dette? Ja, vi er jo en regjering bestående av to partier, og så har vi bestemt da at det andre partiet, som ikke har departementet, i noen departementer skal ha sin statssekretær. Så vi har, Høyre har i finans, Fremskrittspartiet har i kommunal, så det er litt sånn på kryss og tvers. Men vi er to partier forløpig, om vi på mandag og tirsdag er tre partier, det gjenstår å se. Når det gjelder min rolle, så tror jeg vil si det sånn at jeg rapporterer til Erna. Ja, det er en klar melding, egentlig. Altså de som kan tolke politikk, skjønner du sånn det her. Så er det, du var litt inne på dette med andre sider av livet. Og det jeg lurer på, det er, forbinder du noe med Avenue Henri Isnard? Ja, det høres veldig kjent ut. Og hvis jeg legger til Le Farigal. Da er det en restaurant. Er det det? Er vi i Vans? Vi er i Vans. Er vi en... Vi er rett over gata. Ja. For der var det din mor hadde sin... Ja. Og var det også... Var det et hotell, eller? Gaten heter da... Henri Isnard. Ja. Og ja. Så er det da en restaurant. Ja, en restaurant. Men så var rett over, og som din mor ofte besøkte, og når jeg lever opp til dette, så er det på en måte de andre sidene av livet. Og er det jo også... Du hadde jo et opphold i Frankrike, og kanskje nok til at du lærte noen ukvemsord på fransk også. Og har du også da, var dette et sted som du også søkte hen til, eller har søkt hen til, eller? Ja, da, vi bodde jo, det var et litt annet sted, da leiet vi, det var ganske kult, vi leiet en sånn sokkelleilighet under et artistpar som reiste rundt på sirkus. Akkurat. Så de drev og trente, så de kom ofte ned takrennen og sånn, det var litt artig. Så hadde vi den leiligheten da i Gamlegata der. Det var en enda koselig restaurant inn i Gamlebyen, for der hadde de en fantastisk sånn grill som var på hele tiden brant. Men jeg er ikke så glad i å fly, så jeg er ikke så mye nedover... som jeg var som barn, så jeg ferierer mer i
i Norge, men jeg jeg har sett så å si hele verden. Jeg har ikke vært i Kina, men der er det så mange andre som er. Til og med Erna som du rapporterer til. Nei, nå tenkte jeg på kineser. Det er noen som kommer hit også. Ja. Så jeg er litt sånn mett på den type opplevelse. Jeg er nok litt mer på å gå opp langs elvene her til våren og se på hestehovene som kommer og sånn, ja, nå. Det er jo CO2-messig mye vennligere, da. Akkurat, vi behøver ikke å kjøpe klimakvoter for å gå langs saker selv. Nei, da. Vi har noen få minutter igjen, og det er kanskje noen av dere som har et spørsmål som de har lyst til å stille. Det kan være da Helen fra dine juristkolleger, eller det kan være andre tema om bredden og variasjonen i ditt liv, det du både har vært igjennom og det du kombinerer nå. Jeg har godt spørre om kjøpsrett og sånn, fordi kjæresten driver og leser nå om dagen. Ja, og vi kunne snakket om potetgull, vær så godt. Ja. Hei, jeg er Per Ingeseth. Jeg synes det ble veldig kort med hensyn til den historien rundt din rolle som statssekretær og i forhold til hvordan regjeringen arbeider og hvor du kommer med dine innspill og sånne ting. Det kunne vært interessant å høre litt mer om det siden du ikke blir konfrontert med det du sier senere, så hadde det vært interessant å høre litt mer om det. Ja, jeg kan godt si noe om det. Vi hadde jo en runde på Storskog hvor det kom mange i 2015, altså i nord. Der har vi ingen holdepunkter for å tro at, eller hevde at det var på en måte initiert av russerne. Russerne visste nok hva som foregikk, men det var ikke noen sånn hevden mot Norge. Men russerne har i liten grad sagt seg villige til å ta dem tilbake igjen, fordi de sier at de kom ikke herfra, de kom jo fra andre land. Jeg synes det, selv om det har blitt kritisert, synes jeg det ble håndtert ganske godt. Jeg synes man fikk det en ganske god forflytning av de som kom sørover til mottak på en anstendig måte, selv om det var mange som kom på kort tid. Så å få dem er tilbake til Russland, de fleste er her og skal integreres. Så legges det stor vekt på nå å redusere tiden man er i mottak når man kommer som asylsøker. Det har jo vært tradisjonen at man kommer, og så sitter man der og sitter der og sitter der, og i henhold til norske regler, så har man ikke, mens man sitter der, så man ikke lov til å klippe ved plenen utenfor, fordi at det er farlig. Ikke lov til å male veggen, for man har ikke svennebrev. Det har til og med vært diskusjon med fagforeningen om man har lov til å vaske gulvet på eget rom, all den stund det jo er arbeidsplass for noen andre. Mattilsynet. Så man satt og man satt og man satt. Så prøver å redusere den tiden, sånn at de som er særlig motivert, og som vi vet skal bli, går inn i integreringsmottak med rask tilnærming til samfunnet, selv om de ikke har fått oppholdstillatelse enda. Så bare kjører man på for å få det gjennom, for å redusere tiden. For vi tror at sjansen for å bli integrert, sjansen for å komme i arbeid, øker betraktelig hvis man ikke har vært passifisert over lang tid. Så kommer det færre. Det betyr at jo må bygges ned kapasitet på mottak. Det smerter, fordi mange av de samme som gikk i fakkeltog i protest mot opprettelse av asylmottak, nå går i fakkeltog i protest mot nedleggelse. Fordi at dette er blitt arbeidsplasser, og blitt viktige arbeidsplasser, blitt viktig del av kommuneøkonomien. Men det er klart, vi kan ikke ha en hel masse mottak stående som ikke brukes. Samtidig så må vi ha en viss beredskap hvis det skulle komme mange igjen. Derfor er det veldig viktig å ha god kontakt med en del private aktører i dette markedet, fordi de erfaringsmessig er de som bygger fort opp igjen når det trengs. Så utvikler vi et mottakssenter på Råde, som har vært i bruk, som skal være for mange mennesker, hvor du skal komme fort inn,
få din tuberkuloseundersøkelse, starte identitetsundersøkelse, videre helsesjekk, utkvittering og ut i integreringsmottak. Eller retur hvis, hvis det er opplagt. Men akkurat nå så, så er det veldig få som kommer, fordi vi er reddet av at Europa har stengt grensene. Er det noe av et siste spørsmål som vi kan gå til? Ja. Mitt andre er Jørgen Burgård. Jeg er spent på hvilken karriere du kunne tenke deg nå fra 2-3 år tid. I Nobelskomiteen er det som ordfører. Allerede på mandag, hvis regjeringen... Jeg hadde med jentungen i går på Stortinget, fordi at kjæresten var reist til Tønsberg for å lese en skrevet eksamen på jussen. Og så skulle jeg møte med... det var gruppemøte for Høyres gruppe, så var det fraksjon på Stortinget. Og så skulle vi på rådhuset etterpå. Du kan tenke deg at det var gøy for den jentungen, men skulle vi da titte litt på Stortinget først da. Og så var vi inne og så på salen, det var kjempefint og sånn, så gikk vi inn mot presidentskapet på den siden, og så jeg at der sto TV2, NRK med to stykker. Det er fantastisk for øvrig at NRK har råd til å ha to kameraer på samme sted. Jeg har sett tre også, ja, altså. Men... Du kan søke jobb her, da. Men så sa jeg til lille jentungen, Anna Sofie, sa jeg, nå skal det... Det går litt til siden her nå, så skal dere se hvordan jeg kan få alle de tre kameraene til å brette opp den. Da kommer lyset på, og få dem til å gjøre det samtidig. Bare ved å si to ord, sa jeg. Og så gikk jeg inn. Og så sa jeg. Nei, tre ord. Jeg tar Nobelkomiteen. Kom. Ok, da har vi... Du må ha litt moro også. Nei, så jeg aner ikke hva jeg skal gjøre for nå. Vi får bare se hva det blir av kommenterer. Da skal vi runde av her. Ingen som kommer hit kommer her ustraffet. Nei. Og når du kommer blant kolleger, så er det slik at alle av dem mener, og spesielt siden jeg er knyttet til en akademisk institusjon, at du ikke fikk lest nok da du var jusstudent. Så derfor har vi med en passe dose til høyrelesning. Det er moderne forretningsjus 1 og 2. Oi. Og så er det vår årsmelding i 3 eksemplarer, fordi vi tenker også at departementet du kommer fra ikke er tilstrekkelig oppdatert på hva det er som skjer på dette stedet, men det skal man bare kikke ned i, men det er også da store bøker av denne typen, som du i ledige stunder kan gå løs på og forholde deg til det egentlige yrkesliv. Endelig har jeg funnet presang til kjæresten til jul. Ok, så det andre som du også da kan dele med kjæresten, det er litt eldre bare, det kommer fra et land som du har vært i, som er Frankrike. Så da vil vi takke deg fordi du brukte denne tiden på oss. Nydelig. Og tusen takk. Hjertelig takk for at du... Nå skjønner du at du kan stille til valg også som rektor på BI.